det er bare litt ledd, ja. Velkommen den skal være. Ja, nå er det fredag igjen, og klokken er 6, altså. I dag har jeg vært en tur i skogen, og nå ute er jo midten av august. Og det er jo et nydelig, nydelig vær ute. Ja, så da må man passe på å komme seg ut litt, da, vet du. Ja, ja, det er så fine dere så. Du verden. Ja, nå skal vi ha litt melking også, om ikke så lenge. Ja, og noen av dere havner i gryta. Ja, fårikål, vet dere, passer det for det. Sauene gjør fra seg, og det er veldig fint for gresset her, og det vokser opp og blir ny mat. Og det er små kyllinger her også. Ja, når jeg først er ute i skogen, ja, så må jeg lukte på blomstene, altså. Ja, blomster er på en måte en av hobbyene mine, som krever litt luking, vanning og vanlig kjærlighet. Ja, kornavlingen må også sjekkes. Det er jo tid for innhøsting, og da pleier jeg å vandre midt ut i åkeren og prøvesmake på kornet. Ja, i dette øyeblikk er mauren svært aktiv, og tusenvis av arbeidere jobber i tua for å gjøre seg klar til vinteren. Her var det maur. Juletrærne vokser, og rognebærene har begynt å komme frem. Denne sorten skal være svært giftig, og det vises ofte på fargene. Ja, å plukke blomster er jo en fascinerende hobby, altså. Å ta vare på det som naturen gir oss. Det er viktig det. Å sette av litt tid til å være ute i naturen og nyte det som vokser og er vilt og koselig. Ja, se på denne fine blomsten her, dere. Ja, nydelig er den. Det er vel en blåklokke, tror jeg. Ja, alle vakre ting naturen har skapt er vakre på sin egen måte. Ja, og det er sånn med blomster også. Ja, som i livet ellers da, så finnes det ugress der ute. Ja, eller hva man kaller sånne ting som man ikke er så veldig stolt av å ha så mye av på tomten sin. Og her har vi kanskje da et eksempel. Ja, så de må være litt, vi må kanskje få vekk de aller verste av disse her. De er ikke noe særlig hyggelige. Jeg vet ikke hva dette her kalles, er det hundekjekstro? Ja, det kan være, og det er ikke helt bra. Nei, så det er ikke noe vi tar vare på. Ja, det har vært meget mye bringebær og blåbær i år, men det er ikke alle som har hatt tid til å gå og plukke de. Så det er ganske mye igjen som henger på trærne, og som faktisk nå begynner å råtne. Det er litt synd, men prøv å få med dere ned neste år, dere, og ta dere med dere bøtter og spann og plukk så mye dere orker, for det er fint å ha om vinteren. Det er sunt, og det er greit å ha litt på lager når man er en usikker tid i møte. Ja, og langs veien da hjemover så finner man jo alltid litt som man kan bruke til juledekorasjoner. Ja, her har vi litt rot. Ja, ikke bare rot da, dere. Nei, det er jo da en rot man kan pynte til jul. Ja, og dette er det jo masse av i skogen, og det er viktig å få det inn sånn at det får tørket ordentlig godt. Men kanskje ikke inn med en gang, men la det tørke godt ute, men ikke i regnværet selvfølgelig. La det ligge oppe på et eller annet og la det tørke med tak over. Men la det være mye luft rundt altså, det er litt viktig. Ja. Men nærmere jul så vil det jo være muligheter for å lage masse fint til som for eksempel borddekorasjoner. Ta med dere barna og sette dere rundt bordet og lag fine ting til jul. Ja, dere, nå går solen ned. Nå er det snart mørkt ute. Ja, selv i disse dager hvor det ikke er kommet snø ennå. Det er jo bare august, sånn midten av august ennå. Ja. Men etter hvert så blir det jo mørkere og mørkere, og da skal man bruke tiden man kan for å være litt ute i skog og mark og trene litt på litt styrke. Ja, man kan gå i bakker og trene litt dype knebøy, veldig viktig. Ja, opp og ned. Ja, selv midt i august så kan man bli brun faktisk. Ja, hvis man bare har litt tålmodighet og roer seg ned i varmen. Her har solen tatt tak. Men nå er det like før den går ned, altså. Ja. Når solen blir for sterk, så er det ikke bra for huden. Da må man smøre seg inn med sånn solkrem, vet du. Ja. Jeg bruker for øvrig meierismør, heter det visst. Ja.
Ja, det er lett å bli ganske koko, altså, men i år har vi fått besøk av både trost og gjøk og sissik, ja, og alt mulig oppi kassen her. Ja, de har tittet ut og lurt på i all verden hva jeg holder på med. Jeg lurer på hva nissemoren vil si nå, når jeg kommer og har spist opp hele denne esken med konfekt. Ja, jeg får ta det som kommer. Sånn er det bare. Jeg får være litt forsiktig med å si for mye sånn med en gang, da. Men dere, sånn når det gjelder å spise for mye godteri, ja, det er ikke så bra. Man må passe på å pusse tennene i alle fall, det er meget viktig. Ja, og tennene har jeg egentlig vært ganske heldig med så lenge jeg har levd. Ja, og det hender jo det går litt galt også. Jeg har jo vært hos tannlegen jeg også, og jeg har sluppet å trukket tenner. Det har gått meget bra opp gjennom årene, og det kommer kanskje av at man har vært forsiktig og pusset tennene, og ja, og det er mye søtsaker dere. Jeg er jo fullt av søtsaker. Det er litt romantisk dere, ja, hvis man skal tenke slik på det. Ja, vi mennesker har en tendens til å gjøre ting veldig avansert og vanskelig, og det skal man altså prøve å slutte med. Man skal prøve å lage litt mer liv i hverdagen. For eksempel. Ja, det er viktig det. Det er viktig å få litt morsomheter ut av hverdagen. Ikke bare sitte bak et skrivebord eller bruke tid på denne listen hele tiden. Ja, for listen er viktig, men jeg kan ikke holde på med den hver dag, døgnet rundt, hver eneste uke og året rundt. Ikke hele tiden. Nei, nissemor sier at jeg må ta noen pauser innimellom, ja. Vi mennesker, vi må kunne utvikle oss, ikke sant? Og finne på nye ting, lage ting, kjøre bil, ja, for eksempel. Men husk på ikke kjøre for fort av dere. Ja, det er mange der ute som har mistet førerkortet. Ja, og de har kjørt alt for fort. Dette må vi begynne å skjerpe oss på. Og det er jo derfor også politiet er ute, og for å ta og stoppe disse hasardiøse galningene. Men jeg bare sier det, vi får bare ses igjen neste fredag. Da er jeg på plass igjen som vanlig. Sånn er det jo med julenissen. Han dukker opp her og der og... Nei. Ha en fin dag, dere. Takk for meg.